Der setter jeg I gang Sørlandet som, som heter da, ja, den skrevet I, ja, No DS. Koden til Sørlandet. Jeg bare går inn på en nettside som heter Organic Local her, og så det da, får man, får, det her en nettside, egentlig. Så... Det på, går på lokalnettet da, det jo ikke på internett liksom, men så kan jeg sende, fra et program som heter Superglider, så kan jeg sende, ser sånn ut, så man får en sånn precis tidsangivelse da. Det blir som en liksom, erstatning for en dirigent egentlig, men man kan få det sånn superpresist. Den styres fra, jeg har laget litt sånne forskjellige, random algoritmer egentlig, så jeg kan sette I gang at den skal blinke hver, ja, mellom 4 og 6 sekunder, for eksempel, eller den kan blinke en spesiell rytme, eller, ja. Så, da bare, det bare noe sånn av og på-knapper, så jeg bare trykker der, liksom, så det den ene rytmen. Så jeg tenker på det, jeg liksom synes det morsomt å tenke på det, I og med at det skal liksom ikke si noe om hva som skal spilles, det noe vi har avtalt I forhold til hva slags struktur vi vil spille. Den bare sier når, så jeg tenker litt på det som en sånn der, jeg hørte om sånn der nudging. De der, alle som har vært på herretoalett har sett de der tegningene som på, I pissoaret der, for at man skal, ja. En sånn underbevisst måte å få folk til å oppføre seg på en spesiell måte. Så den liksom, føler at det litt sånn nudging da, at man dulter litt I en retning. Så det jo selvfølgelig en liten risiko for at ting, man får litt sånn IT-crash, og det jo, jeg vet ikke helt hvordan jeg skal løse det. Men ja, det jeg har prøvd det en gang før I hvert fall, på en annen sammenheng, så det såpass gøy at man må liksom bare gøtse på at det går på et vis.